Plutselig var det mange meter med snø. Beste hittil, da. Visker du ruta litt, eller? Det koster ekstra. Ja. Fortsatt lenge til han Det er er. i hvert fall ikke noe før oppe i Larsbø-området der. Faen, hvor sterkt det bildet til Trond der. Ja, det ligger under kyllingvingene da. Lurt å ha litt bremsing på den Ja, der det er en halv kilo. Ja, ja. Ser det ikke ennå. Nei, det er enda lenger der rundt sånn, og så mot andre svingen igjen. Det er jo Trond sin spesialutligger, dette. Gud, du vet. Jeg synes den sa han var så langt opp mot Finse, men jeg skjønner det ikke helt. Det er 1 kilometer til, så det er rundt den andre svingen der. Det stemmer det opp mot den andre kurven, og da er det ikke langt unna hans utligger. Det var ikke der det begynte, men det begynte sikkert lenger vest. Det er ingenting med bytter i, så han sitter jo fast allikevel. Hva? Det kan ikke det. Da ser det med livet da. Kaffe overalt da. Om jeg springer bakover i vogna. Ja, nå flytter det, gutt. Jeg må gi litt gass for å komme igjen nå, tror jeg. Her var det lett. Nei, det går ikke. Stopp. Ta den tilbake igjen.